I dag hos helbrederen Halbred Bredal i Hurdal, mannen som er viden kjent for å ha utført medisinske mirakler der tradisjonell medisin har måttet melde pass. Tusenvis av pasienter har gjennom årene kommet til Halbred Bredal og blitt kurert og hjulpet, og han har gitt dem tilbake troen på livet. Og Halbred, hvem er det du har hos deg her i dag? Det er en dame som er utdannet som teatersuffløse. Suffløse, ja, akkurat. Ja, det er jo en som visker til skuespillere når de glemmer... Replikkene. Men nå er hun her. Hun har problemer med å få jobb, for hun har litt uheldig stemme. Og hva er det som er i veien med stemmen deres, da, frue? Den er høy og skjærende! Men spiller det noen rolle når de er på teater og visker, da? Ja, men det visker jeg gjør nå! Jeg forstår. Og Halbred, du tror altså at du kan hjelpe denne damen? Ja, vi regner med at det må jo kunne gå bra, det. Og på hvilken måte gjør du dette? Ja, nå har jeg bare disse hjelpemidlene som vår herre har gitt oss. Ja, det er hendene mine. Jeg har aldri gått på skole, og jeg har aldri kunnet skrive mitt eget navn. Men disse hendene, dem har jeg, og dem kan ingen ta fra meg. Og da skal vi i press som første magasin i Norge få lov til å være til stede når helbrederen Halbred Bredal i Hurdal foretar en av sine berømte mirakuløse helbredelser. Her kommer den, ja. Ja, fru. Hvordan er det med viskingen nå, da? Jeg tror det skal gå bra nå, jeg. Ja, det høres jo bra ut. Og når de snakker normalt, da? Ja, jeg snakker normalt nå. Ja, vel, akkurat.